En perfekt date er bare en hyggelig date. Det er en perfekt date. Jeg er veldig glad i bare en god hang. Ok, jeg skal starte veldig forsiktig. Okay? Ja, ja. Ja. Mm. Jesus! I dag er dagen jeg skal bli bedre kjent med meg selv. Eller, date meg selv. Redaksjonen har legget en hel haug med oppgaver jeg skal gjøre i dag for å date meg selv. Så kommer jeg i små konflikter. Oppgave 1. Skriv et kjærlighetsbrev til deg. Fuck. Hvem skriver et kjærlighetsbrev til seg selv? Hvem skriver et kjærlighetsbrev i det hele tatt? Du er så fin. Du er så fantastisk med det. Fuck off. Ha litt sunt selvhat. Æsj. Nei. Skal skrive etter. Skal gjøre det, men liksom, æsj. Hvor starter du kjærlighetsbrev? Hei, kjære. Kjære Karsten. Æsj. Jeg blir kvalmen av dette. Gud. Kjære Karsten. Jeg har lagt merke til noe denne jula. Du har vokst. Men ikke bare som menneske og medmenneske. Men du har vokst et sted som teller enda mer. Du har vokst der du teller mest. Ass. Satan, jeg har lyst til å jiggle den badonkadonken. Hva faen skriver du så til? Kjærlighetsbrev, kort og konsist. Kjære Karsten, du er en OK-fyr. Jeg er veldig glad for at du er i livet. For uten deg, finnes ikke jeg. Det høres romantisk ut, sant? Hvis ikke du hadde levd, da hadde jeg dødd. Nei, fordi dette er et brev til meg selv, så uten meg så finnes ikke jeg. Bam! Hacka den. Gjør deg klar. Ta en dusj. Barber deg / trim skjegget. Fiks håret på en flørtete og veldig deg måte. Kjenner at denne dagen kommer til å irritere meg. Jeg får fiksa meg da. Fiks ferdig. Nå sa jeg bra ut. Ring venner for å fortelle om daten og at du gleder deg. Fy faen. Skal jeg ringe vennene mine? Og så skal jeg si, jeg gleder meg til date i dag. Og så sier de, hæ, med hvem da? Med meg selv! Hei! Hei! Hva skjer? Jeg driver og filmer en video akkurat nå. Er Karsten date seg selv? Skal du date deg selv? Jeg skal date meg selv, fordi hvis jeg ikke kan date meg selv, så kan jeg ikke forvente at andre skal gjøre det. Jeg vil kjøre nå. Fortell. Ja, vent da. Kan meg og deg bare åpne min fjerde oppgave samtidig? Kjør på. Sett den riktige stemningen. Rydd og skap en romantisk stemning hjemme. Har du noen tips? Blomster, har du kjøpt det? Blomster har jeg ikke kjøpt. Ja, du må kjøpe blomster. De skal helst ikke være røde. For røde blomster, det betyr brenning. Ja, ja. Så tar du de blomstene og de bladene fra blomster, så bare slenger du de i senga. I senga? Og så hopper du. Og så lander du opp i senga, ja. Så blomstene bare fyker opp. Okay. Gjør du det, så kommer alle til å ha lyst til å date deg. Punktum. Ønsker deg lykke til, Karsten. Takk, Mohammed. See you. Nå skal jeg lage romantisk stemning hjemme. Problemet mitt er at jeg har ikke blomster. Men det jeg har er min kjære plante Petra, som døde mens jeg var i koronaisolasjon. Jeg synes romanseting er cringe. Jeg synes sånn genuint det er vondt å være litt sånn, nå skal jeg gjøre det romantisk her i rommet. Det ser så skittent. Se. Døde blader. Fører inn et sted. Dette er duft, stearinlys. Ja, vanilje. Romantisk stemning. Dette er mer lys enn det pleier å være. Egentlig er det sånn som dette. Er det romantisk, eller er det veldig rapey? Jeg lener meg mot veldig rapey. Gjør noe!
En aktivitet. Gøy. Dra ut og gjør en aktivitet som du liker, og ha det gøy i ditt eget selskap. Jeg har aldri greid å overtale en person til å bli med meg på en isbadedate. Men meg selv kan jeg overtale til å bli med på det. Kanskje jeg skal prøve å lage det litt romantisk også rundt isen. Ja, la oss isbade. Så nå skal jeg prøve å imponere meg selv litt her, med å gjøre noen push-ups. Før jeg går ut i. Oi! Oh, wow! Oh, du er sterk! Shit! Greier du å gjøre det? Og du bare fortsetter! Kan du Einars push-ups? Kan du det? Skal du prøve? Nei, det kan jeg ikke. Jeg er veldig imponerende. Veldig sterk. Veldig sterk. Oh. Oh, kan du ta dette i slow-mo? Genuint absolutt beste delen av daten. Det er sikkert den beste delen av dagen min i dag. Nydelig. Det er helt fantastisk. For en dag. For en date. Wow, kanskje jeg begynner å like meg selv. Overraskelse. Møt en veileder som kan gi deg tips i hvordan du blir bedre kjent med deg selv. Veileder? Hvem er en veileder i å date seg selv? Hva person er det? Jeg synes dette er veldig ubehagelig. Dette er utenfor Karsten sin komfortzone. Men det er vel hovedmålet, er det ikke det? Det er sånn vi får godt til å ta noe inn og komme med denne. Faen. Hei! Hei, så hyggelig! Karsten. Iselin. Hyggelig. Hvordan går det med deg? Det har jo vært en fin dag så langt. Ja, så langt, ja. Ja, ja, så langt. Utenom sånn, de tvingte meg til å skrive et kjærlighetsbrev til meg selv. Oi! Det synes jeg var helt fryktelig. Skryte av seg selv, liksom? Ja, æsj. Nei, jeg skrøt. Jeg gjemte opp med å skrive kjærlighetsbrev til rumpa mi. Oi! Ja, ja. Ja, ja. Det synes jeg er helt innenfor. Men hva er forholdet til rumpa di? Nei, jeg er veldig glad. Altså, jeg synes jeg har en ganske sånn naturlig stor og fin rumpa. Det er deilig å gjøre! Ja, ja, ja. Men nå som du snakker om deg selv, vi skal jo bli kjent. Eller du skal bli kjent med deg selv. Mm. Jeg er jo seksolog. Mm. Altså, jeg lurer jo veldig på da, hvor kjent du er med deg selv på det seksuelle planen. Er det dette vi skal gjøre nå? Gud. For vi er jo alle sammen født med en seksualitet, ikke sant? Og den utvikler seg gjennom hele livet. Din første seksuelle opplevelse, husker du den? Jeg tror ikke det. Med deg selv, altså? Jo, kanskje. Kanskje jeg husker Ego. Jeg husker Jone på svømmingen. Altså, ja. Hvis du gjør sånn med fingrene dine, ja. Og så bare tar du rundt tissefanten din, så blir han harde. Oi! Og hvor gammel var du da? 11, 10. Ja, ja, ja. Men prøvde du det aldri? Jo, jeg prøvde det en gang, og så var jeg sånn, yes, da var han havet, ok. Og okay. Så var jeg bare ferdig. Det var ikke noe nytelse med det, liksom. Det var bare det eksperiment, nesten. Ja, ja. Men hva er ditt forhold til seksleketøy? Det har vært involvert i seksleketøy en gang eller to. Ja. Men det er ikke noe sånn jeg har selv. For jeg har med litt. Ja, du har det? Ja. Ja, se her. Den da, for eksempel. Har du sett den? Ja, det er vel en pisk. Ikke sant? Nettopp ikke sant. Dette her er du bevandret. Jeg blir pisket med sånn, bare ikke en seksuell setting. Jeg vet ikke om jeg kommer til å kjøpe meg en pisk, liksom. Men skal vi teste det ut på rumpa di? Svagt? Ja, da må det være svagt. Ja, svagt. Hvordan ser du for deg til du vil stå? Jeg må vel bøye meg over, da. Ja, bend over. En veldig sårbar posisjon. Ok, jeg skal starte veldig forsiktig, ok? Ja, ja, ja. Dette her byr meg litt imot. Spent. Jeg kan gå mer enn det. Ja, litt nærmere. Litt nærmere? Jeg er ganske snill. Ja, nå er du snill, ja. Men jeg tør ikke å rappe til. Nei, kanskje... Ok, men da har vi testet ut den. Ja, den er mer sentrert. Ja, sant. Altså, jeg hører jo. Helvete, den gikk rundt. Ja, ikke sant? Ok, så den... Jesus! Ok, heftig. Hvor ble det? Han er rolig, Karsten. Det har vært en begivenhetsrik dag.
Her? Har du vært borte i en sånn? Er det vinflasker? Pocketpussy, liksom? Ja, men vår moderne versjon. Men har du prøvd en pocketpussy? Det har jeg faktisk prøvd en gang. Ja, hvordan var det? Det føles veldig rart. Her har du pocketpussy. Ja. Kan ikke du åpne opp og se, da? Jeg synes... Ja, det er rumpe. Det er rumpe. Ja, men det... Rumpehull flashlight. Det var rumpehull, ja. Ja. Her. Men her har du jo da... Så da, dette blir en komplett kvinne. Eller... Der har du! Tror du vi greier å få disse til å fise? Er de brukt disse? Nei. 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 Veldig, veldig viktig spørsmål for deg. Nei. Nei, det kommer bare... Blåser bare rett ut. Det er for åpent. Det er for stort. Ja. Men det kan jeg bare si da, at jo mer sex du har, altså som kvinne spesielt da, jo strammere blir skjeden. Så de rykte der om at hun er løs i slusa, grusetusa, ja. Fordi hun har mye sex. Løs i grusetusa. Grusetusa. Det stemmer ikke. For jo mer sex du har, jo flere orgasmer du også får, forhåpentligvis, så aktiviserer du muskulaturen og bekkenbunnmuskulaturen og kjedemuskulaturen. Så du trener hver gang du har sex. Jo mer sex du har, jo strammere ned til bunnen. Men kan jeg spørre om en siste ting? Ja. Bekkenbunnstrening? Ja. Knipeøvelser? Ja. Har du gjort det, eller er du flink til det? Ja, er du flink til å gjøre det? Ikke regelmessig, men jeg gjorde det i en pitteliten periode. Ja, for det, det er et fint tips, styrketrening. Ja. Når dere trener bekkenbunnmuskulaturen deres, så kan dere få en hardere penis. Dere får en kraftkar, rett og slett. Ja, jeg har løftet vekta med den, ikke det jeg har gjort, men... Vekte med den? Ja, ja. Det var bare kødd. Men faktisk, det henger ikke vekter da. Men det du gjør når du står naken foran speilet, det kan du prøve etterpå når du kommer hjem. Når du kniper da, og du ser at penisen vipper opp, ikke sant? Den behøver ikke å være stiv. Så kan du legge en lite tørkle eller et eller annet over ved rota. Og så kan du gjøre det samme igjen. Ja. Og jo lenger ut på penis mot penis du gjør det, jo tyngre blir det jo, ikke sant? Ja, sant. Og jeg tenkte det ble litt sånn South Park cock magic nå. Og så setter jeg denne episoden. Ja. That's not cock magic. Takk for at jeg fikk møte deg. Takk for at du kom. Det var veldig spennende. Og så håper jeg at du kommer etterpå. Ja. Det er det meste jeg har tenkt på sex noen gang, sånn utforsket i mitt eget hoved hva jeg mener og hva jeg liker og syns. Men nå skal jeg hjem, nå skal jeg spise mat. Jeg er ganske solen. Vent. Om jeg ble nødt til å piske av Iselin Guttormsen inne på hovedmøterommet til NRK? Sånn. Film er jo YouTube, selvfølgelig. Ben. Martha dater, og første er Martha Daddy Karsten. Nei, er det det som er forslaget? Hvis det kommer noe annet enn Martha dater Karsten, og hvis det kommer noe daddy shit, da klikker det for meg. Martha dater Karsten. Åh, nydelig. Yes. Så la meg den bare stå klar. Se der. Vakre damer. Jobber i VG nå. Fy faen, tenk det. Dag skal jeg date Karsten. Dette synes jeg er en koselig, absurd date. Å sitte på date med meg selv mens jeg ser på meg selv på en date i samme leilighet, på samme sted. Jeg tror aldri jeg kunne vise denne videoen på en annen date med en annen person. Når det bare er en date med meg, det er en ganske god stemning. Den daten med Martha er en av mine beste dater mange ganger. Og denne daten begynner å bli en av mine beste dater. Dette er ganske god stemning, altså. Dette er topp stemning. Nightcap. På slutten av daten, bli enda bedre kjent med deg selv, om det er mulig. Det stod blunk, blunk. Jeg greier ikke blunk. Prøver dere å hinte at de skal bange meg selv? Nei, det skal jeg absolutt ikke. Det blir ikke noe romantisk stemning i denne leiligheten her. Men nå er det nightcap. Jeg har tenkt å legge meg. Så nå er det på tide å gå ut. Yes, takk for meg. Vi snakkes neste uke. Ha det!
Det var litt sånn hyggelig med den romantiske greia. Sånn.